Ah, endelig! Nå er snart slutt på vinteren. Nå har vi heia på Northug, norske farger. Nå er på tide å prise våren. Det er straks båtmesse. Vi har klart å ta oss til Lillestrøm. Bak oss driver de å rigge sjøen for alle. Det er en av vårens vakreste eventyr for folk som er interessert i båt. Nå kaster vi vinterhabitten, og så gjør vi oss klar for litt mer sommer. Ok, folkens? Bli med oss inn på en liten sneak-titt på båtmessa Sjøen for alle. Hallo! Hei! Har du hørt på meg? Prøv å få isen da. Isen, ja, riktig. Ja. Og dette er nytt for i år, eller? Dette er en ny modell i året. Hvor stor er den, ja? Den er 12 fot, 360 lang. Arimar har jo vært liksom kåret til årets ungdomsbåt nå mange, mange år. Populær, kjempepopulær. Hva er det som gjør at den ungdommen skal kikke på den her? Ja, den er ikke ulik de tidligere modellene, det er den ikke. Det er litt nye farger først og fremst, så vi håper at det treffer med det. Og at grått og karbon og litt rødt, at det er oser fart og spenning. Så jeg tenker på at det... Og så slår han i år. Jeg skal ikke sitte han nedi, sant? Nei, du er riktig i posisjon. Er det for fartsfantomene? Se her. Motorsykkel på båtmessa. Hva de holder på med nå? Hva de holder på med? Se her da. Se her da! Ja, ja. Du tør ikke å si noe til Bård, gjør du det? De klær på den igjen. Ja, ja. Det er med folk som er opptatt av fart. Her! Det skal bli en ny 32 til Hydrolift. Træbåt. De har gått bort fra karbon. Raskeste mann på to ben. Hvor er den raskeste båten i Norge? Den skulle stå her den nå. Ja, den er ikke så rask. Den kommer med ilpost i morgen. Så da er den på plass. Ja. Så, men det er tradisjonen, tror jeg, at vi kommer neste siste dag eller siste dag. Ja, og den er fortsatt ikke ferdig, sant den? Jo, den er ferdig. Det er finpussen som står her. Ok. Men du, den båten blir jo veldig ekstrem. Jeg har ikke helt klart å danne meg et bilde av hvordan den blir, men blir dette en slags daycruiser, eller blir det en åpen, helt åpen båt à la 28? 221. Nei, det blir en D-cruiser. Ja. En rask sådan. Ja, så det er jeg riktig om. Hvor fort går den da? Jeg estimerte 95 knop. Uff. Hvor mange hester? Det er 1450 hester. 1450 hester. To V10. I en familiebåt. I en familiebåt. Ja. Følger det båtførerkurs med, og skiskipperen og alt sånne ting? Hvis du hadde vært kunde, så måtte vi lagt det i full pakke. Men ja, det er ikke hvem som helst som får kjøpt av det. Her var det mange klassikere her. Her har du Saga. Her har du gamle Scan. Bortenfor der, Ardea. Og helt på hjørnet har du nyheten Ardea 32. Helt ny båt, AMT 200 PR. Babord og styrbord. Akter lanterna bak. Og anker, eller topplanterne. Hei. Hei. Hvordan båt er du har hatt? Det er en Vesling 490. Det er en gammel legende. Det er det. Klassiker. En klassiker. Nå er legenden tilbake. I en litt ny versjon. Hva er nytt? Nytt er styrekonsolen, blant annet, med rundskjær. Og så er det dørken er hevet, som er da blitt selgeren her. Og så har vi laget flere storrom, så det er mer plass til lagerom og bord. Men du har fortsatt holdt ballast? Ja, skråget uten
på utsida det samme. Helt uforandret. Helt uforandret, akkurat. Den dype veben og vannballasten. Store nyheter. Vikshund, med mange tiår bak seg I norsk båtproduksjon, de har altså gått tilbake til røttene og laget en snekke på 25 fot med fartsskrog. Her har du potensialet fra 8 og opp til noen og 30 knop. Båten ble I går døpt trygg, og det går litt på slagordet til Vikshund, trygg på sjøen. Snekka får nok et tøft marked å konkurrere I, men det veldig, veldig spennende at de prøver. Erlend Pritz, du sjef for vårens vakreste eventyr, skjønt for alle. Hvorfor skal folk komme hit? Enhver som har interesse av båt og båtliv skal komme hit, for her alt som av båtbransjen I Norge. Og det ekstra hyggelig at jeg har fått tilbake en del seilbåter I år, og det seilbåttorvet som vi kaller Sjølystmarina med rigg og seilmaker av verdens ting, pluss alt det nye som kan krype og gå av fritidsbåter og utstyr. Har du noen nyheter du vil trekke frem? Oi, ja, jeg har det. Jeg synes jo det veldig moro at vi får presentert en helt ny hydroliften her på messa. S32 tror jeg den heter. Med noe sånt som 1400 og et eller annet million gamper. Også jo, kom vi etter at Goldfish har en liten luring bak på lur. Også jo en helt ny seilbåt, Chanot, som Odyssey, som har fått helt ny her på messa. Du har også en liten overraskelse til dette på fredag. Kan du dele det med våre slessere? Ja, jeg veldig gjerne. Vi så glade for at Hans Kongelige Høyhet, Kongens Håkon, kommer hit og skal være med på åpning av messen. Og også gratulere Kongenors Båtforbund, som fyller 100 år I år og har jubileumsstand her på messen. Og den har også et vært et besøk.